Det går mot fall på Oslo Børs, men hvor vil Norse ta veien i dag? Det blir absolutt spennende å se, for dette er siste vårdag. Det er 31. mai, og det er børsmålet. Velkommen til Børsmorgen her hos Finansavisen. Mitt navn er Marius Mørk Larsen. Med meg har jeg aksjekommentator Karl Johan Molnes, og vi skal straks få inn investor Håkon Sæther. Men først, Oslo Børs snudde i minus tirsdag, og det er ventet at børsen vil fortsette ned ved åpning onsdag. Nordnet-analytiker Roger Berntsen spår at Oslo Børs vil åpne ned 0,2%, eller innenfor intervallet minus 0,4 til 0%. I USA utviklet S&P 500 seg relativt flatt i går, mens Nasdaq var opp 0,3% og Dow Jones falt 0,1%. Det er rødt på børsene i Asia og Stillehavsområdet etter svake PMI-tall fra Kina, der børsene i Japan, Kina og Hongkong i snitt er ned 1,9% onsdag morgen. Oljeprisen fortsetter svekkelsen, og et fat brentolje handles til $73,35, mens Nordsjøolje handlet da vi gikk i studio til $73,40. Tirsdag ettermiddag svekket kronen seg til 12 kroner mot euroen i forkant av at Norges Bank legger frem kronesalget for juni. Både DNB Markets og Nordea Markets tror at Norges Bank vil selge litt mindre kroner i juni. Økonomer er likevel usikre på om det kan styrke kronen. Frontline leverer det beste førstekvartalsresultatet siden 2008 med et resultat på $193,3 millioner. Et historisk meget sterkt kvartalsresultat, men likevel svakere enn i fjerde kvartal i fjor, da rederiet satt igjen med et overskudd på bunnlinjen på hele $240,2 millioner. Rederiet vil betale et utbytte på 70 cent etter første kvartal. Norse Atlantic økte tapene i første kvartal og fikk et nettoresultat på minus $71 millioner mot et tap på $67 millioner i fjerde kvartal. Inntektene svekket seg også til $40 millioner, ned fra $46 millioner i fjerde kvartal. LPG-fraktmarkedet er sterkt, men Avansgass-sjefen Øystein Kalleklev stusser over den store aksjerabatten. Nå øker Fearnley Securities kursmålet fra 95 til 115 kroner og gjentar en kjøpsanbefaling, og den aksjen ble sist omsatt for 88,4 kroner. For etter Securities hever kursmålet på REC Silicon fra 27 til 41 kroner og gjentar en kjøpsanbefaling. Aksjen ble sist omsatt for 17,2 kroner, noe som betyr at Pareto ser muligheter for at REC Silicon skal mer enn doble seg i verdi. Sparebank 1 Markets tror på kursoppgang i Oddfjord Drilling og jekker opp kursmålet fra 40 til 45 kroner, og til sammenligning ble den aksjen handlet til 26,3 kroner tirsdag. Man hører ikke mye om skatten på vind og vannkraft, men jeg tror det er den verste skatteendringen, sier investeringssjef Robert Ness i Nordea Market. Ifølge han vil de plutselige skatteendringene kunne føre til at både norske og utenlandske investorer holder seg unna investeringer i havvind. Mer om det kan du lese på fa.no. God morgen, Karl Johan. Har du luft under vingene i dag? Ja, det er Norse Atlantic-tallene ute, og det første kvartal det er historie. Det er jo alltid dårlig for flyselskapet i Nord-Atlanten. Men det ser jo bra ut da, frem mot sommersesongen. Tredje kvartal er feriesesong, best for krus, og det er best for flyselskap. Og med den veldig sterk høye dollaren, så kommer veldig mange unge amerikanere til å reise til Europa. De kommer til å dra til England, de kommer til å dra til Paris, og de kommer til å finne Norse, og med sånne Instagram-digitale annonser til 5 cent per stykke, så er jeg rimelig sikker på at de klarer å fylle flyene, og det blir spennende. I tillegg så er det en del artige ruter. De skal fly fra Gatwick til Barbados og til Jamaica til vinteren, og det er jo interessant. UK er jo et veldig stort flymarked. Mange er vant til å reise, og det regner stort sett hele året, så folk liker jo å komme seg vekk og dra til tidligere kolonier. Så setupen er bra. I tillegg oljeprisen er nå rundt 70, den var $120 for i fjor på samme tid omtrent, og det er jo ikke mulig at oljeprisen skal lenger ned også, og selv om olje er fortsatt en høy andel av kostnadene, så er det god, det er et mye bedre setup for Norse dette her enn det var i fjor. Ja, fordi Norwegian har jo vært klare på at dette blir den beste sommeren deres nesten noensinne, får man inntrykk av. Men valutakursene, blir det det som da vipper Norse i pluss nå? Jeg vet ikke. Det er jo at de har et attraktivt tilbud. Og så det er jo stort sett sannsynligvis det eneste flyselskap som har masse avganger fra Gatwick, da, syd for nesten alle forretninger.
forretningsreisende liker å lande på Heathrow. Jeg vet ikke hvorfor det er sånn. Det er ikke så stor forskjell i avstand til flyplassene, så det, det bor jo veldig mange folk syd for London. Så Norse har et veldig godt utgangspunkt for å lykkes da, med det, både posisjoneringen de har og billig pris og tiltrekker seg veldig mange unger. For de som er bundne av vaner, de fortsetter jo å fly. Det som Jalti har gjort. Når jeg bodde i USA i 10 år, så ga jo, det var jo helt bortkastet å gi folk råd på hvilke flyselskap. Alle tok jo, bestemte jo fløy, og det de fløy av gammel vane. Det er jo, du kan ikke gi folk råd på dette her. Og da gjelder det å få de unge, og det er de som reiser. Jeg tok et Norwegian fly rett før pandemien, og det var fullt av college-studenter i februar. Så det er jo et helt klart et marked som aksepterer dette her. Da. Og Norse Atlantic er rent fint merke, så det regner med det at de kommer til å fylle fly. Så skal vi se. Det er tredje kvartalsalder som blir spennende. Da får vi det sannhetsserumet. Mm. Hvordan tror du aksjen vil gå i dag? Nei, jeg tror, det vet jeg ikke. Det er mulig å si. Det er klart det er jo veldig store tap, da, men det er jo det alltid i første kvartal. Så hvis man, det er jo ingen som har kjøpt aksjen for første kvartal til andre år, så er også det startup. Så nei, jeg håper ikke noen dømmer de for hardt på dette her, for det er jo tredje kvartalslaget står. Så det man må, for å følge med da, på sin internettplattformen, hvilke priser Norse Atlantic oppnår da, i forhold til de andre. Og vi har jo tidligere sett at de billigste prisene altså, var mye under da, de nest billigste, og da er det tydelig på at, liksom, at man ikke får solgt nok billetter. Da. Mm. Men de sier jo selv at de har solgt dobbelt så mye nå som de har gjort i fjor på samme tid. Og, det er positive lyder, da. Men tredje kvartal er sannhetsserum, men da får vi se. Mm. Men da vi må se på fyllingsgraden. Ja, fyllingsgraden også, hvilke priser de oppnår. Men det er klart, de driver jo og bygger seg inn i markedet, så prisen de vil oppnå vil jo stige. Da. Så det gjelder jo da å levere og sørge for å få folk tilbake. Men unge folk er jo ikke så kravstore. Og tidligere også veldig mye av de amerikanske flyene som har flytt. Det har vært sånne skranglekasser. Så det er jo ikke det. De amerikanske flyselskapene er sånn som United og American har jo ikke hatt de beste flyene på seg. Så det er liksom, det rister, og det er, har noe å si når du skal fly over vannet da plutselig, så begynner det å riste vidt på natten, da får ikke du sove. Men Dreamliner er en ny fly, og ja, det tror det blir bra. Ja. Vi er straks tilbake rett etter det. So, you want to be successful, eh? Well, let's go over the ground rules. You need to come in early. Work through lunch. Yeah, that's a really good one. Burn the midnight oil. That's not what I meant. And keep your eyes on the market. Different market. Master the cold call. That sounds perfect. You can't be serious. And two words. Firm handshake. Firmer. Ensure you get plenty of face time with the boss. And dare I say, brown nose from time to time. This dog gets it. So come on, defy the pecking order. Here, try one. Sell your own grandmother. This is not an office. Is anyone listening? Bend over backwards. Give in to the daily grind. What's happening? And always, always dress for the job you want. I give up. Da er vi tilbake med en av Oslo Børs mest aktive investorer. Håkon Sæther, velkommen til oss. Takk for det. Yes, hvordan har 2023 behandlet deg og dine investeringer? Nei, det er vel sånn som det pleier. Det går opp og ned. Det er turbulent, og noe er bra, noe er mindre bra. Så sånn er det nesten alltid, synes jeg. Mm. Er det noen spesielle ting du har gjort av endringer i år? Altså, du har jo vært veldig aktiv på, type små selskaper, emisjoner og så videre, men det markedet har vel kanskje stoppet litt opp i år? Ja, det er kanskje litt mer over i litt større og mer seriøse selskaper enn å være i alt for mange av de små. Så mange av dem trenger jo penger, og da er det jo greit å kanskje ikke sitte i alle de, for da blir det ofte en stor rabatt. Ja, det blir kanskje for mange som skal ha penger også samtidig. Ja, det skal jeg ikke se bort fra. Ja. Men hva er det du synes er den mest spennende aksjen nå da? Nei, det spørs jo. Det er mange spennende aksjer. Altså, jeg tror, for det første tror jeg det er mange av de som kom i 2021, som er noe gull som man ikke vet. Hvilke vet ikke jeg, men det er jo en ting. Og så er det er mange billige selskaper på Oslo Børs som gir høyt utbytte og som er bra yield. Og, så det er liksom
Ja, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne hvis jeg skal begynne å nevne navn, men jeg synes det er mange som ser veldig bra ut. Ja, hva er det typisk du ser etter? Fordi du ser at det er mange aksjer som er billige, men hvordan leter du deg frem til det du anser som å være en billig aksje? Jeg prøver å se på hvordan fortjenesten per aksje er, da, altså cashflow, og da ser du jo på mange av de utbytteaksjene, om det er Equinor eller Yara, har jo gitt høyt utbytte, men er mindre inntjening nå, men da ser du det at det er ganske mange av dem som gir ganske god yield. Når du begynner en prosess med å finne en aksje, hvor begynner du å lete? Ja, det er et godt spørsmål, men det er vel det å scanne over alt og prøve å se på mange, og så plukker du ut noen du synes ser interessant ut, og så graver du dypere i dem for å finne ut om det er sånn som du tror eller ikke. Og da begynner jeg å lese mye analyser på newsweb, selskapspresentasjoner, rapporter, se mye på tallene, og ikke minst balansene. Når du da begynner, la oss si at du har funnet et selskap du synes er interessant, hvor lang tid går det fra du tenker at dette er spennende til at du har begynt å putte penger i det? Det går ofte ikke så veldig lang tid. Jeg begynner å putte litt, og så kan det hende at jeg putter mer etter hvert, eller at jeg reduserer. Men det er jo greit å putte litt penger for oss å liksom følge med også. Men normalt sett skulle man jo egentlig ikke putte penger, og så følge med, og så kanskje gjort det senere. Men det er litt avhengig av hvilken strategi man har. Men penger putter jeg på, og så hvis jeg synes det ser spennende ut da. For å ta andre ting. Men du må ha litt skin in the game for å bli ordentlig interessert, med andre ord? Ja, jeg føler det. Litt, ja. Hvor lenge er det du har vært, altså jeg beskrev deg jo her i starten som en av børsens mest aktive investorer. Du har vært involvert i mye, mye aksjer og mye dealer de siste årene, men hvor lenge er det du har vært aktiv, altså hvor lenge er det du har hatt dette som geskjeft? Jeg gikk av som leder i et børsnotert selskap i april 2020, så siden det så har jeg vært aktiv på egen hånd. Ja. Jeg leste et intervju med deg i Finansavisen, det var et veldig flott intervju der du beskrev liksom du har gjort alle de ulike stegene da, med å starte selskaper og vært med på i prosessen, og det er jo ganske uvanlig for de fleste som har penger har jo ikke hatt den prosessen, så hvilke av de erfaringene er det du mener som har gitt det mest av, hvilke delene av det å starte selskap er det som er viktig, så er det å passe på arbeidskapitalen eller er det andre ting du legger vekt på? Ja, nei, altså det er alltid vanskelig for et hvert selskap å tjene penger, selv i et bra marked, altså sånn at det å ha en sånn bedriftskultur som er nøysom, og at du sparer penger og ikke bruker for mye, og det er veldig lett å bruke kostnader, det er ikke like lett å få inntekter. Det er min erfaring, sånn at når du ser da på mange av, spesielt de mindre selskapene, så er det jo stor overhead i forhold til når du begynner å tjene penger, så er det fortsatt stor overhead til ledelsen av selskapet, og det tar lang tid kanskje før bunnlinja er der da. Helt på bånd, etter skatt, EPS, altså fortjeneste etter skatt, det er liksom, mange snakker om justert ditt og justert datt, men det er ikke så lett, og det ser du på de store selskapene, der er det netto etter alle kostnader og alt, og det ja, det tror jeg er viktig også å følge med på. Og nå forstår jeg det at du har det oljesektoren du ser på som du finner en del gode aksjer der, at det er det som er interessant nå? Ja, eller det er jo en interessant sektor, oljesektoren, og jeg har sett på et selskap der som heter OKEA, som jeg synes ser veldig spennende ut. Tjener masse penger, gir utbytte, og for meg ser latterlig billig ut. Ja. Uforklarlig billig. Ja, eller altså, analysene viser at de tjener ca. 10 kroner per aksje i år og 15 neste år, og så prises aksjen på et par og 30 kroner, eller 31-32 kroner, og det er jo, tillegg gir dem da 4 kroner utbytte, og det er 12-14% yield, og da gir dem bare en liten del av utbytte, eller overskudd i utbytte. Ja. Ja, så dette er jo det motsatte av momentuminvestering, ikke sant? Det er det motsatte av å jage Nvidia opp mot topp, da. Du vet sannsynligvis at den skal videre, men så skal den ned igjen. Og problemet her er at det jo kanskje skal det lenger ned, og det gjør vondt, men så snur det. Ja. Og man vet ikke hvor langt ned det skal, for det er momentum som styrer alt, og folk skal ut av olje, for det som var mest populært i fjor er minst populært i år, og motsatt. Ja. Ja, og det ser du sånn som i denne aksjen, og så er det noen store fond som selger seg ut, og det gjør jo bare at det blir billig aksje for andre som vil kjøpe, så det er jo sånn det er. Ja. Hvor lenge har du da vært i OKEA?
Nei, det er ikke så lenge, det er et par måneder siden jeg begynte å se på den, så det er tre måneder, kanskje. Hvor er det du ser at den kursen skal gå? Den handles vel for rundt sånn 29-30 kroner nå? Ja, jeg ser jo ikke at kursen skal gå, men når jeg ser at du har et selskap med mer cash enn det må gjelde, og en høy inntjening, og som gir høyt løpende utbytte, så ser jeg risikoen som veldig lav, og at liksom tidevannet på en måte driver oppover. Da. Jeg vet jo ikke, altså, jeg synes den er billig, og markedet er alltid rett, priseren til det han er. Men over tid så tror jeg at den er en trygg og god investering å ha. Mm. Hva er det du tror som gjør at markedet da har prisen til det nivået den er på, hvis du mener at den er billig? Nei, det kan jo være noe sånt som det kan se ut som at en del store utenlandske engelske fond eller noe sånt, som kanskje realiseres, selger ut en del aksjer, og da er jo tilbud et spørsel. Mm. Det bør ikke nødvendigvis ha noe om at de ikke liker selskapet, men kanskje at fondet skal legges ned, eller reallokering eller noe sånt, eller at det er upopulært eller ulovlig å kjøpe kanskje oljeaksjer, brune oljeaksjer. Det er lite selskap. Det er ja, det er det. Sant? Og da skal det så veldig lite til. Så mm. Alle oljeaksjene har jo blitt gruset, da. Så det er jo ikke den eneste. Så nei. Man må bare sitte i det. Ja. En annen aksje som du er kjent for å ha vært involvert med lenge er jo Next Biometrics. Hvor lenge er det du har vært i den aksjen? Det er vel siden 2015, så det begynner å bli 8 år da. Ja, da har du vært gjennom en viss kursutvikling. Ja, jeg begynte å kjøpe på 64 kroner, husker jeg, og så gikk den opp i 170, eller på topp, 160-70. Og så har det vært rett ned siden, så nå er den rundt 50-6, rundt der. Så det har vært en turbulent reise, ja, det er helt klart. Angrer du på at ikke du solgte ut når du var på topp? Ja, men jeg har lært meg til at ikke jeg vil angre, for da kan jeg sitte og analysere og gjøre mye rart, så jeg ser forover og ikke bakover. Men det er helt klart, du skulle selvfølgelig solgt på topp, det er enkelt. Nå fikk de en deal nå i april med et kinesisk selskap, eller de fikk en, hva er det heter? Ja, de fikk en i april og en i mai. Ja, og da, altså, hvordan ser du for at dette skal utvikle seg da? Nei, det er jo gjennombruddskontrakt for det selskapet som er så lite, så har lave kostnader og trenger lite for å begynne å nærme seg å gå i null eller i pluss. Så det er nok en game changer for selskapet, for de har den sensoren de har solgt på den siste dealen, Fab20 som den heter, den er litt stor og veldig sikker, og den er det faktisk ganske høy margin på. Så det er en fordel Next har kontra de som har silikon, at marginen er nok høyere på de sensorene. Mm. Når er det de begynner med leveringen på denne kontrakten? I senest innen fjerde kvartal stod det vel i meldingen, så vidt jeg kan huske. Mm. Ja. Hva er den verste investeringen du har gjort da? Nei, det er mange det, men jeg husker blant annet jeg var veldig positiv, og det var nok for så vidt en riktig analyse på et selskap som heter F-John. Helt da den der båten ute i Østersjøen gikk ned. Altså det var jo den tragiske ulykken med vår Silja Line. Ja, det er i hvert fall en båt som... Estonia. Ja. Da gikk jo kursen med da. Men det var jo enda verre for dem som var ombord selvfølgelig. Men sånn type museet er ikke noe morsomt. Nei, det vil jeg tro. Ja. Hva tenker du er liksom, når du ser tilbake da på de siste årene fra du har gjort dette på heltid siden 2020, hva har vært den investeringen du har vært mest fornøyd med? Nei, sånn prosentvis så husker jeg det var Jinhui, den var veldig bra, begynte å kjøpe på 1 krone, og så mente jeg at den kunne gå i 10 eller 20, og så fikk jeg for så vidt rett, men den gikk i 80, men jeg solgte meg selvfølgelig tidlig, men det er en sånn type som liksom lurer på hva skjedde her liksom, men så noen ganger så skjer det da, det er jo artig, men det har vært en bra investering, men det er noe 2003, så vidt jeg husker, det er lenge siden. Mhm. Hvis du skal gi noe råd til de som er på vei inn for å investere, hva i det markedet vi ser nå, altså de siste årene har jo alle på en måte vært sin egen aksjeekspert. Altså, du kunne ikke gå ut på gata uten å treffe på noen som hadde begynt med aksjeinvesteringer mens de kjedet seg under pandemien. Men det markedet er jo ikke lenger nå. Nå er jo ikke penger gratis lenger. Hva er du selv liksom var på nå? Hva er du redd for? Nei, altså jeg vil jo si det at
det er jo tryggere for investorer, nye spesielt, å kjøpe selskaper som har en inntjening. Altså risikoen er lavere, selvfølgelig oppsiden er lavere også. Men da har du jo liksom en løpende avkastning i form av utbytte, og kanskje begynne der før man går på de alt for spenstige nye caser, for der er det ofte balanseproblemer eller andre ting som gjør at du kan bli nulla ut da. Det ser du mange eksempler på i Norwegian har jo vært gjennom det, og mange har jo vært gjennom en sånn utrydningsprosess, og jeg har sett at det har vært mange småsparere inne der før den har skjedd, og det er nok en dyr lærepenge, så å holde seg til solide selskaper som har et overskudd og som gir utbytte, tror jeg kan være en grei start i hvert fall. Fordi, jeg tenker litt tilbake, de siste årene har du vært mye inne i disse mindre selskapene, vært med i mye emisjoner, gjort den type ting. Det betyr at du blir jo nedringt av folk som vil ha deg med på en deal vanligvis. Mm. Er det noe, hvordan er stemningen blant de som ringer deg nå kontra de som ringte for et år siden? Nei, altså det er jo mindre emisjoner og mindre som skjer, så det er jo sånn ofte pre-sounding hvor en prøver å finne ut om det er marked for ditt eller datt, altså når det gjelder emisjoner, og det har jo på en måte stillet en del av, så det plutselig dukker opp igjen, men det er rett og slett mindre som skjer, og det har vel med markedet at investorene er mer kravstore og krever kanskje mer avkastning, høyere, altså større rabatter og alt, så da blir det vel en dårlig stemning hos selskapene til å utstede aksjer, tenker jeg. Mm. Får du tilbud om å delta i disse her obligasjonene til PGS og Archer og sånne ting, disse her high yield bonds, eller er det bare store som får tilbud om det? Nei, jeg har ikke fått noen tilbud om det. Jeg har holdt meg litt unna obligasjoner også, men nei. Hvor mye snakker dere sammen, dere som, altså, du har jo et par andre som dukker opp, hvis man søker på noen ditt, så er det et par andre relativt kjente investorer som dukker opp. Hvor mye snakker dere sammen før dere eventuelt gjør en deal? Nei, det er ikke så mye om sånt. Det er mer at du snakker sammen når du treffes om fotball og andre ting, og selvfølgelig aksjer også, men det er ikke noe sånn der guttekulven grei som rotter seg sammen og blir enige om noe. Det er veldig sjelden, men det er selvfølgelig, du kan jo bli med på dealer som noen foreslår, og du blir spurt på å være med, og da kan det jo ofte hende at du sier ja. Mm. Men du foretrekker å finne din egen deal, da, Mandru? Ja, jeg er gjerne sammen med andre at noen gir et innspill, men det er jo greit å lese og prøve å finne ut av det selv, da, men åpen for innspill, det er alle, tror jeg. Det er jo en fordel å være fra Fredrikstad, det er, det er jo en sterk uavhengig by, langt ifra Oslo egentlig, så man må finne egne løsninger, man må være selvhjulpen, det er liksom litt for langt unna til at det er mange pendler inn da, så at det man blir fri og uavhengig, og flott er det der nede også, så det er jo fint sted å få tenke fritt og få være for seg selv og, ja, og med egne konklusjoner. Absolutt, men etter pandemien så har det jo blitt mye mindre ting og tang som skjer egentlig i Oslo, hvor du må kjøre inn. Fordi alt skjer jo nesten nå på Teams eller tilsvarende. Mm. Så det er ikke noe problem å være heltidsinvestor uten å bo i Oslo, med andre ord? Nei, jeg føler ikke det er noe problem i hele tatt. Kanskje en fordel. Ja. Veldig bra. Du, tusen takk for at du kom i studio til oss. Vi er straks tilbake rett etter dette. For å skjønne god vin, så må du drikke mye dårlig vin. Det er så jævla godt, naturligvis. Og så er det det når du vasker glass også, at du bruker konstant samme vanntemperatur. Og jeg kan nesten ikke se han fra her jeg sitter. Ja. Lager store flasker bedre enn små flasker. Feile? Ja, det hører jeg til. Det er derfor vi blir bedre. Perfeksjon, det er egentlig noe som er umulig. Det er en relativt flat åpning på børs i dag. Jeg ser at Norse Atlantic stiger rundt 1% basert på tallene sine, mens Norwegian er opp nesten 3% og har nå bikket vel over i 13 kroner. Link Mobility handles så vidt i grønt. Det er ikke så veldig mye som skjer, rett og slett. Så med det så tror jeg vi sier takk for oss, og så ser vi hva som har skjedd når økonominyheten er tilbake klokken 14.30 i dag. I mellomtiden kan du se og høre hva du vil av disse programmene på fa.no/tv, eller hører de der du hører podcast, bare søk over økonominyhetene eller børsmålene.